For the third time, very welcome to the PhD day here at the Faculty of Mathematics and Natural Sciences. This is an annual happening that we are having together with the Science Library, and I will use the opportunity already now to thank the people here at the Science Library. They are perfect for us because without this close collaboration with the Science Library, this hasn't happened. Jeg vil nå gå over til norsk, fordi vi har spurt dagens første taler til å snakke på norsk. Da vil jeg, jeg skal introdusere henne om et kort øyeblikk. Hennes tale vil bli oversatt til engelsk og lagt ut på hjemmesiden. Men siden vi har spurt om å holde talen på norsk, så skal vi også, vil jeg også introdusere Anita Krohn Traaseth. Jeg har arbeidet sammen med henne før. Hun har gjort veldig mye innenfor norsk næringsliv og forskning. Nå hun mest kjent for at hun leder av Innovasjon Norge, som deler ut penger til norske bedrifter og gründere som vil skape ny virksomhet. Denne dagen her, den dedikert til karriere, eller Ph.D-dagen generelt, den har to formål. Det at vi sammen skal bli bedre til å formidle hva vi driver med, og det andre å finne ut hva skal vi bli når vi blir store. Og det går rykter om at jeg også skal bli intervjuet om litt. Morten Anno 1990. Ser jeg frem til. Da vil jeg ønske Anita Krohn Traaseth velkommen hit. Vær så god. Tusen takk. Leder av Innovasjon Norge. En av de viktigste institusjonene i Norge. Så vær så god, Anita. Podiet ditt. Når man ikke kommer fra en akademisk bakgrunn, eller en intellektuell familie, om man blir invitert inn til universitetet i Oslo, det blir man veldig stolt av, Morten. Det nærmeste jeg har kommet med en universitetsutdannelse var når jeg på et eller annet tidspunkt meldte meg på et kurs som heter Exfil. Kjenner det. Etter å ha gått på Exfil så tenkte jeg, dette jo helt fantastisk. Da kunne jeg jo lære om de store tenkerne. Jeg elsket Exfil. Så søkte jeg på statsvitenskap i Bergen. Ante ikke om jeg kom inn. Så fikk jeg et brev med dette vannmerket fra universitetet da i Bergen, at jeg hadde kommet inn og kunne nå begynne å studere statsvitenskap. Så tar jeg dette brevet da til min far. Og min far, som sagt, ingen akademisk bakgrunn. Jeg hadde ikke hørt om PhD før jeg var godt voksen. Så tar jeg dette brevet til han, så viser jeg det, og så sier jeg, se her, pappa, jeg har kommet inn på et universitet. Jeg skal studere statsvitenskap. Så sier han, statsvitenskap? Hva kan du bli da? Jeg ante ikke. Så jeg tok det brevet, kastet det, og dro med 6 veninner for å feste i Florida i stedet. Det var bedre for min far at jeg tok valg om at det var noe jeg visste hva jeg skulle gjøre. Jeg skulle dra og få utenlandserfaring. Det var viktigere enn å få universitetsutdannelse. Så da vet dere litt hvilken bakgrunn som jeg kommer fra. Så det stor stas å være her. Og så har jeg lyst til å fortelle om en litt sånn våt drøm jeg har. Og det har jeg hatt i mange år. For det noe jeg har gjort, så det å ha jobbet i store, tunge kunnskapsbedrifter helt siden jeg startet som trainee i IBM i 1996. Jeg har bestemt meg for, det ikke mye jeg har planer for, men en eller annen gang så skal jeg også sitte her og høre på noen, for da jeg enten i ferd med å ta doktorgraden, eller jeg har meldt meg på et kurs og skal gjøre det. Og så har jeg snakket med Morten, og jeg visste jo ikke heller at det fantes noe som et doktorfilos, som noe, en litt annen tilnærming enn den mange andre har, som Universitetet i Oslo har. Så nå har Morten lovet meg å gjøre en liten research for å se om det noen professorer og andre som kunne tenke seg å være med og støtte meg når jeg skriver en doktorfilos på innovasjon, omstilling og ledelse ved Universitetet i Oslo. Når det blir, og hvor mange år det kommer til å ta, aner jeg ikke, men at det kommer til å skje, det jeg helt sikker på. Og den dagen kommer jeg til å bli grisestolt. Men når
vi snakker om høyere utdanning, om PhD, så kommer det veldig fort opp navn som Thomas Edison, Steve Jobs og ikke minst Kjell Inge Røkke. Og Edisons utdanning, den begrenset seg jo til det hans mor hadde lært den hjemme. Og det nærmeste Kjell Inge Røkke kom en PhD, det var Bekkevold ungdomsskole. Og Jobs, han ble aldri ferdig med utdannelsen sin på Reed's College. Og da det sånn at enkelte konkluderer med at høyere utdannelse, det trenger du I hvert fall ikke for å bli en god innovatør eller en entreprenør. Og det faktisk så enkelte som går så langt, og som sier at det å ha høyere utdanning, det kan faktisk være litt skadelig. Fordi den gir deg også angivelig et akademisk tunnelsyn, som gjør deg totalt uegnet for denne verden. Og NHO-bedriftene, de sier I sitt kompetansebarometer I 2016, at det et udekket kompetansebehov, men det gjelder håndverksfag og ingeniør- og tekniske fag, økonomi- og samfunnsfag og juridiske fag, det det tredje fagområdet, så kommer matematikk og naturvitenskap. Og norsk næringsliv jo både innovativt, produktivt og verdiskapende, på tross at vi lederne, mange av oss, har mindre fokus på doktorgrader og kanskje mer fokus på praktisk utdanning. Så har de rett da, disse skeptikerne. Det sånn at næringslivet ikke trenger folk med PhD? Det sånn at det bare liv laget for dere å være forskere på universitetet? Eller det en verden utenfor? Det selvfølgelig helt riktig. Du trenger ikke en PhD for å bli en god innovatør eller entreprenør. Men de som argumenterer på den måten, de tror jeg bommer litt. For det første så blander de sammen individ og gruppe. Det helt riktig at du kan revolusjonere verden uten en doktorgrad, og det også riktig at man I mange bransjer kommer langt uten. Men selv Steve Jobs var en del av et team, og jeg skal love dere at I det teamet var det mange doktorgrader. Og det var de som var I stand til å finne, forstå og gjøre bruk av forskningen. Og det noe Kjell Inge Røkke kjent for, så det å ansette de smarteste hodene, de mest velutdannede rundt seg, kanskje fordi han ikke har det, og han vet verdien av å ha det. Med andre ord, det ikke sånn at alle norske bedrifter nå skal erstatte alle fagarbeidere med doktorander, på ingen måte. For vår styrke, det ligger I samspillet mellom fagarbeiderne og doktorgradene. Men allikevel så vil jeg påstå følgende. Etter å ha jobbet 20 år med mange doktorander. Velplasserte PhD-kandidater med relevant utdanning og gode nettverk kan gjøre underverker for en bedrift. Det dere som gjør det mye lettere å finne fram til kunnskap og teknologier som vi kan dra nytte av når vi skal innovere I selskapene våre. Dere som PhD-kandidater har det naturlig mye enklere å ta I bruk den kunnskapen jeg snakker om. Dere har et kunnskapsgrunnlag, en analytisk evne og en metodeforståelse for kompleksitet som de færreste har. I tillegg så har dere forhåpentligvis, og dette en oppfordring, dere har et stort nettverk med fageksperter over hele verden. Og dere kan knytte oss bedriftene mye tettere sammen med internasjonale forskningsmiljøer I inn- og utland, fordi det dere som kan det akademiske språket, og ikke vi som ikke har det. Og så det sånn at verden I stor forandring. Og det riktig at Norge og norsk næringsliv, med den spesielle strukturen som vi har, har hatt større behov for fagarbeidere enn folk med høyere utdanning inntil nå. Men denne virkeligheten den I ferd med å forandre seg.
Og da har vi gått og kikket til noen som heter Frey og Osborne. De har anslått at 47% av alle jobber I USA kommer til I løpet av de neste 10-20 årene til å forsvinne I følge av ny teknologi og arbeidsformer. Og I Norge så kommer man fram til at 33% av jobbene I Norge kommer til å bli automatisert eller rationalisert bort. Og dette her, det det enkle, rutinepregede jobbene I servicenæringen og I administrasjon som vurderes med de, som de som mest utsatt. Jobber som krever høy utdanning og oppgaver, om det innenfor helse, omsorg, teknologi, utdanning, mindre utsatt. Og en veldig viktig den driveren her, det digitaliseringen. For nå vi I den fjerde industrielle revolusjonen. Vi står overfor en stor digital revolusjon. Og industri 4.0, det et samlebegrep til hvordan dette her kommer til å skje. Men digitaliseringen gir ikke bare et behov for flere doktorander med IKT-kompetanse. Digitalisering det gir oss et behov for folk med forskererfaring, folk som kan forstå, som kan analysere og bruke avansert teknologisk data. Det det vi trenger nå. Aldri har det vært enklere å bruke teknologi og sosiale medier, men hvem det som egentlig forstår hva som skjer bak? Når du går på Google og googler, hvem det som forstår hvilke servere, nettverk, hvordan dette laget og gjort mulig? Det høykompetanse vi trenger for å forstå dette. Og så det sånn at digitalisering, det skjer ikke I et vakuum. Det alltid sånn at vi skal digitalisere noe. Og dette noe, om det berører menneskers atferd, kjemiske prosesser, biologi eller store konstruksjoner, gir behov for avansert kunnskap fra en rekke fagfelt. Fra humaniora til, I den ene enden til fysikk I den andre enden. Så jeg mener og påstår da, at digitalisering alene god nok grunn til å tro at det blir et økende behov for folk med forskerkompetanse I tiden som kommer herunder PhD-er. Og for å få et litt sånn klarere innsikt I bedriftens ståsted og hva som digitale ambisjoner, så gjennomførte Norsk Industri og Siemens en undersøkelse I 2016. Så det sånn at studiene viser at norske bedrifter de anser digitalisering som viktig, men de mangler kompetansen. Og det ønsker de å gjøre noe med. Og her blir det mer og mer bruk for dere. Så, det har vært en økning, har jeg sett, I doktorander. Fra 187 som ble avlagt I 1980. Husker ikke hvor mange 1990 når du var, Morten? Men I 2015 så var det 1436. Så det så sånn at det har vært en økning, en stor økning I andelen kvinner som tar doktorgrad. I 1980 så var det 15% av doktorandene som var kvinner. I 2015 var det 53%. Og jeg overbevist om at kvinners inntog I den akademiske verden også vil bidra til stor innovasjon og nytenkning. Og det ønsker vi velkommen. Så hva kan man bruke denne PhD-en til da, når man skal ut og søke jobber? Det sånn at det eneste hellige å kunne jobbe som forsker eller få fast jobb som forsker på universitetene, eller finnes det en verden der ute som man kan være med å revolusjonere? For det jo det dere har store utgangspunkt til. Så det jeg faktisk har gjort, det å spørre noen av våre doktorander på Innovasjon Norge. For å gi dere et lite innblikk I hva slags arbeidsoppgaver de har, hva de faktisk gjør. Så her kommer en liten video. Da skulle jeg bare klikke her.
stipendiat så jobbar du forskningsfronten internationellt. Jag fick anledning till att jobba för en dansk grundarbetet I inkubatorn Center för avancerad teknologi tillknytt av RISE nationella forskningscenter I Roskilde. För Innovation Norge har jag fått anledning till att jobba samman med våra ledande innovationsmiljö IQ-ben, Legacy, Norwegian Rooms och Global Center of Expertise Blue Maritime. Och kvar dag jobbar vi för att norska grundare och växtbedrifter ska signera nya kontrakter internationellt. Sigrid heter jeg, og jeg jobber I innovasjonspolitisk avdeling I Innovasjon Norge. Jeg har doktorgrad I proteinkjemi fra Universitetet på Ås, NMBU. Det som mest nyttig for meg, tror jeg, har lært på doktorgraden som jeg bruker hele tiden I arbeidet mitt nå, det evnen til å være analytisk, og evnen til å bevege seg ganske ubesværet gjennom de store overordnede bildene og de pittesmå detaljene. Det bruker jeg hver dag I min jobb nå. Navnet mitt Per Kristallund, og jeg teknologi- og vitenskapsutsending ved ambassaden I Singapore. Jeg har vært der I 3 måneder. For det 8 år I tilsvarende stilling på ambassaden I Tokyo. Jeg har en doktorgrad I kjemiteknikk fra NTNU. For meg så har doktorgradstitlen vært et essensielt verktøy for å komme I dialog med universiteter og høyskoler og forskningsmiljøer I Asia, ikke minst I Asia, nettopp hvor sånne titler og posisjoner har en så stor verdi. Dette var 3 av mine kolleger, og dere hørte de hadde doktorgrad I ett fag, men jobbet med noe helt annet. Men det på en måte en sånn bunnkompetanse som kan brukes veldig bredt. Men når alt kommer til alt, helt avslutningsvis, uavhengig av om du har doktorgrad eller ikke, det aller, aller viktigste, og kan dere kombinere det med en faglig tyngde og en doktorgrad som dere har, det evnen til å håndtere relasjoner. Det evnen til å håndtere endring og forstå komplekse sammenhenger, forenkle de og omsette de I praksis. De doktorandene som gjør det best I norsk næringsliv, det de som jobber best sammen med de uten doktorander. Så det å klare å kapitalisere på kunnskapen sin og bli en sånn stor, tung drivkraft som disse kollegene her det jo det det handler om. Så lykke, lykke til videre. Jeg sykt besynnelig på dere, og jeg gleder meg til den dagen jeg også kan sitte her og kunne fordype meg og kunne gjøre dette I praksis selv. Så lykke, lykke til, og så håper jeg at jeg ser noen jobbsøknader fra dere. Vi har kontorer I 35 land, som du hørte. Man kan være teknologiutsending, jobbe på svære kontorer I Japan, og man kan jobbe med innovasjonspolitikk, og man kan fordype seg innenfor ulike digitaliseringskompetansefag hos oss. Så lykke, lykke til! So my name is Caroline Mo. I'm a PhD in mathematics working at the Science Library. And today, on behalf of the Science Library, it's my pleasure to welcome you to PhD Day, now officially opened. Thank you, Morten and Anita Traaseth, for nice words and for supporting PhD candidates and PhD Day. We're glad to hear that you appreciate the potential that our PhD candidates have and the work that they're doing. I noticed that digitalization is the buzzword on the wish list that you presented on Industry 4.0 Norway yesterday, and that gaming, coding, and tech competencies should be present from kindergarten. Well, I'm quite confident that the audience here today can fulfill your wishes, and perhaps a bit more. Anyway, thank you so much for joining us here today, and we're honored that you could open PhD Day. So here's a box of chocolates. Thank you. So I think we give her another hand, please.